Hola, mis queridos, ¿cómo están? ¿Cómo están ustedes? Por favor, escriban en el chat box, just for a form of reference at this moment. I don't know if it makes any sense to you what I'm going to say, but I bet it does. You have to type in chat, okay? And I know that people are like, no, but I typed first and he copied what I posted. He's copying for me. And I know that can be annoying if the person is copying you, but by the same token, oh, there you go, I said it. If you don't type at all, I don't know that you're participating. I'm gonna do my best this time to make sure that whatever you have to type is going to be unique for each and every person who is in the chat box right now. So, but still, you have to type in chat. Well, the chat box disappeared. What? Guess what? You can type in the chat box for Teams. No, I can't access Teams. You listen, pencil and paper. You can write down the answers to the things I'm saying. Take a picture of it later and send it to me. You have to participate. I have to have proof that you're participating. This is a better solution than having a substitute teacher with you in a classroom, having you writing a bunch of texts and doing a bunch of exercises without having any interaction with a person who can speak Spanish. This is why I'm doing this. Today specifically, VG2 has a different video. While VG2 was having their presentation, their class on video, you were supposed to have been working on Quizlet. I can check and see who was logged in, who was working, and I can also see who was not. Oh, I couldn't log in. I did everything logged out. Well, then you should have taken screenshots to prove that you did your work. There are people in this class who are exceptionally fantastic at taking screenshots and sending them in record time. Without further ado, let's get started. El pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Jeg sendte dere noen oppgaver med det allerede. Dere har lært å si for eksempel jeg har spist. Skriv i chatboxen på spansk jeg har spist. Skriv i chatboxen jeg har spist. ¿Cómo se dice esto en español? Jeg har spist. Dere kan sikkert det er veldig Det er noe som dere har lært før, og vi snakker om det hele tida. Jeg har spist. Yo he comido. Skriv i chatboxen nå. Verbet er å drikke. Dere skal skrive en setning med har spist. Det kan være han har spist, vi har spist, du har spist, dere har spist. Så nå kan dere skrive, og det skal komme forskjellige ting i chatboxen, fordi det er flere alternativ. Go. Skriv. Å drikke. Ikke å spise, men å drikke. Så du kan skrive jeg har drukket, han har drukket, vi har drukket, dere har drukket. Så det kommer flere forskjellige. Hvis du ser at en person har skrevet
du har drukket, kanskje skriver du vi har drukket i stedet. Da skal vi ta ja, jeg har drukket. Yo he bebido. Du har drukket. Du has bebido. Men jeg bruker ikke du så ofte. Jeg prøver å bruke det slik at dere kan forstå meg, men usted ha bebido, det betyr du har drukket òg. Nosotros hemos bebido. Vosotros habéis bebido. Ellos han bebido. Kanskje jeg har hoppet en her. Hvordan blir det han har drukket? Hun har drukket. En español, ella ha bebido. Så dette har dere lært. Dere begynte med det da dere var i 10., kanskje 9., og vi har snakket om det i fjor. Vi har snakket om det kanskje noen uker siden, så dere har lært. Dette her har dere lært. Og det som er viktigst, lo que es más importante es que ustedes saben. Jeg har gjort noe. Yo he hecho. Jeg har sagt. Yo he dicho. Dere kan det. Dere kan. Kanskje det blir litt forvirrende noen ganger. For eksempel, jeg har merket at noen av dere blander for eksempel yo he hablado. ¿Qué significa esto en noruego? Escriban, por favor. Yo he hablado. Jeg har snakket. Det er helt Hvordan kan jeg si det? It's understandable that sometimes you mix this up. Yo estoy hablando. Hablando. Speaking. Talking. Hablado. Spoken. I have spoken. Yo estoy hablando. I am speaking. Please do not mix those up, because if you mix those up, it's whatever you wrote, whatever you said is completely wrong. Okay? Por favor. El verbo es estar. Dere skal skrive setninger med perfektum, og dere skal skrive jeg har vært, han har vært, du har vært, vi har vært, dere har vært. Så nå skriv i chatboxen, og det kommer forskjellige alternativ. If you can't see the chat box, there's no excuse. Write on a piece of paper, write it on Teams, write it on your hand, write on the mirror with lipstick, then take a picture and show it to me. You have to write this down somewhere. Of course, I'd prefer if you just wrote it in a chat box. I had some students who just refused to write in the chat box, just out of spite. But I know that's not what you're doing. If you don't type in a chat, it's because the chat disappeared or something. Jeg har vært, du har vært, han har vært. Så først er det veldig viktig at dere husker at estar, det er midlertidig ting. For eksempel, yo he estado
en los Estados Unidos antes. Jeg har vært i USA før. Tú has estudiado en Puerto Rico. Ella ha escuchado música. Nosotros hemos hablado con Juan. Vi har snakket med Juan. Så dette her må dere ha kontroll på, fordi dere har lært det på ungdomsskole. Så det forventes at dere kan dette her. Men hvis dere ikke har kontroll med det nå, dere kan bare øve. Vamos a continuar el verbo ser. Nå skal dere skrive setninger med ser. Dere vet at ser og så star betyr det samme, å være. Men ser bruker vi for yrke, bruker vi for navn, bruker vi for ting som ikke endrer seg. Så yrke, jeg vet at konseptet bak yrke er at det kan endre seg, ikke sant? Men på spansk må dere bruke ser for yrke. Yo he sido profesora de portugués. Jeg har vært lærer i portugisisk. Så dere må kunne forskjellen mellom ser og estar. Ser bruker vi for yrke, ting som ikke endrer seg, navn, hvor du kommer fra. Yo soy de Brasil. Yo he estudiado español. Jeg har studert. Ella ha sido mi compañera en el colegio. Hun har vært klassekamerat eller venn, compañera, på skolen. Ha sido. Og jeg vet at dere tenker på, men det var midlertidig. Jeg kan godt forstå at det kan være litt vanskelig å finne ut. Nå blir det ser, nå blir det star. Men tenk på ting, for eksempel, jeg har vært i Brasil. Yo he estado en Brasil. Så når du tenker på et sted der du har vært, tenk på estar. Men hvis det blir et sted du er fra, du kan ikke endre det. Du ble født der. Ikke sant? Så da sier du yo soy de Brasil. Yo soy de Brasil. Tú eres de Noruega. Ustedes son de Noruega. Vosotros sois de Noruega. Da har vi tatt perfektum. Det kan alle sammen. Men nå skal vi ta pluscuamperfecto. Jeg ser at en av dere har allerede tatt Quizlet studiset om det. Så jeg skal gi dere en setning nå. Da Kristine ringte, hadde jeg allerede spist. Så hvis vi prøver å si dette her på spansk, må vi bruke to forskjellige verbformer. Vi har ringte, og det blir indefinido. Cuando Kristine llamó, yo llamé, tú llamaste, ella llamó. Overdriv litt. Hadde jeg allerede spist. Så nå skal du ikke si har jeg allerede spist, men hadde. Så det blir yo ya había comido. Ok, så nå skal dere
skrive hadde drukket. Og dere skal komme med forskjellige setninger fordi noen skal sikkert skrive 'jeg hadde drukket'. Noen skal sikkert skrive 'de hadde drukket'. Noen skal sikkert skrive 'de hadde drukket' på spansk. Dere skal skrive, og jeg må se at dere er med. Tenk på oppgaver som dere fikk av meg. Den study set. So, yo había, tú habías, él había, nosotros habíamos, vosotros habíais, ustedes habían, ellos habían. Så dere må endre en del av bøyning her. Da skal vi ta yo había bebido. Tú habías bebido. Bebido. Él había bebido. Nosotros habíamos. Dere må øve det. Dere skal ikke lære spansk verb uten å øve. Og folk som ikke øver, skal ikke få mer enn en 2 på spansk i år. VG2 blir mye vanskeligere. Bueno, så nå skal jeg gi dere en setning, og dere skal skrive i chatboksen. Selv om en person har allerede skrevet det, skriv. Skriv. La frase es: da jeg kom til Norge, hadde jeg bodd i USA før. Dere kan alltid bruke konjugasjon, men husk at verbet gustar fungerer ikke så godt med konjugasjon. Resten fungerer. Da skal vi ta da jeg kom til Norge. Å komme. El verbo venir. Venir. Så da jeg kom. Så vi skal finne indefinido eller preterito perfecto simple. Da skal vi ta. Jeg håper dere kan lese dette her. Cuando yo vine. Da jeg kom til Norge. Da jeg kom til Norge. Det blir ikke bebidos, men det blir bebido. Nosotros habíamos bebido. My finger slipped. Da jeg kom til Norge, hadde jeg allerede bodd i USA. Bodd. Bebido. Så setningen blir cuando yo vine a Noruega, yo ya había vivido en los Estados Unidos. Dere skal øve pluscuamperfecto. Yo había vivido. Yo había comido. Tú habías estudiado. Él había estudiado. Nosotros habíamos hablado sobre eso quando tú preguntaste. Så dere skal øve, for dette her er utrolig viktig. Så VG1 fikk escucha y escribe.
som oppgaver. Jeg vet at dere har klagd at dere ikke liker å gjøre escuche y escribe, men a piece of advice, especially to those of you who intend to go on to Spanish 3, you have to know how to listen to authentic Spanish and write down what you hear. I sat with my daughter last night and she was panicking. She had to listen to a clip on the news and she had to write down what she understood. And it was difficult for her, even though she's fluent in Portuguese, which is a similar language. So I sat with her and we went through it together, and she finally got some facts from it, but she hasn't had a lot of practice in escucha escribe. I know that people are like, oh, but that's just boring. I can just watch a cartoon in Spanish. That's super fun. And we will watch cartoons in Spanish. We'll watch different things just for fun, but that does not substitute an active listening exercise. An active listening exercise, and listen to me when I say this, because I've been teaching languages for 34 and a half years, close to 35 years. People who don't work with active listening, which is listen, write down, listen, process. People who don't do that, they don't do well in listening tests. So you do not have a listening activity. Your activity is with the interview because you have complained and I didn't want to upset you. But I'm not excluding listening activities from the curriculum. But I am creating a culture with my 10th graders and vegan to get used to it because it's important. Have a great day. Send me screenshots. Send me your audio file. If you want to do an interview, for example, you can record together. Ule Petter can be the interviewer and Guru can be the interviewee, and you can record that. But it's very important that you switch roles so that both can can do both activities. If you don't want to do the audio together, you can just do a self presentation like when you are in an interview. Me llamo Poliana. Yo soy profesora de inglés, español y portugués. Yo he trabajado como profesora en países diferentes. Yo he trabajado como profesora en Australia, Noruega, Brasil y yo he también vivido en otros países. Me gusta trabajar con personas, pero a mí me gusta más trabajar sola. Yo tengo algunos certificados de competencia. Så dere kan svare på spørsmålene muntlig, og det kan være en lydfil, 3 minutter maks. Dere kan sende det til meg. Er en video hvis alle sammen sitter på skolen. Dere kan jobbe sammen. Ciao, queridos. Ciao, ciao, ciao.